av sparepengene røker, ser jeg. Det har jeg drømt om. Hele livet. Fy faen, for en bil. Da tenker jeg. Du vil ha en nettlik, du da? Nettlik? Ja. Han er jo nettlik. Synes du? Perfekt. Aha, ja. Ja, jeg skjønner. Går det bra? Det er så fint. Ut og kjør. Ja. Ut og kjør.